nøys til å ta seg i det. Tog at jeg hørte Theodor Olsen i utdarpen noen som det er satt ned part i det. Tåsa til røyna skvaldur som ikke øyna fer. Til tjei dess syndenar. Jeg har lyst i Nødja Testamentet og Bibelen og Jøknon fer etter fer. Jeg lyser i Bibelen siden jeg var 15 år. Jeg søker ikke Bibelen å lære nekra dessynder. I ødelen for ikke tjei dessynder. Og ta jeg hitje på, jeg har googlet der fram hver det er. Der har skrivet av en katolsk tontjara, teologi og filosofi og tontjara, og i 1200-tallet. Og det er bare filosofi, altså. Hugmau, gurne, avlevna, ja, øvund, ja, åsl, hva hunden tefneka, røye, ja, røye utan grunn, lete, det nokkur synd, ja, det ikke rett, men det åtta Guds tudjo bovun, I røver ikke. Hva definerar synd til atla tøy? Tei tudjo bøyene, det lauen. Hon var given for å gjøre synd skjønlige og gjøre alt så syndut som det uverlagan for at alle heimer skulle gjøre synd og kjennast sekur som han uverlagan vær og for å lukka alt under synd, for at alt skulle tørva Guds nøye som var sannløgjen okkon. Til at akkurat fyrst og foreldur full og synd, de brodde Guds bå, Gud gav dem bare ett bå. De skulle ikke ete av som trænen her, og de gjør det de. Så han gav Gud launa vid Moses til de tudjo bågene. Og lyfte vær at han som helder hett, han skal liva vid tøy. Men det viste seg til at ånden klarer at halda det. Ånden klarer at halda det, vi har all synda. Og vi jo öll syndarar. Det ikke tog vi lært, eller tog vi øsla for negv. Hatt det tar røyna humbuk. Nei, Guds ord sier, vi rammer brevnen, 3:23. Til at allir hava synda og komnir til kort av Guds stord. All have sinned and come short of the glory of God. Vi rukk ikke til Guds stord. Guds stord var det som Adam og Eva hadde i Eden, vi Guds nøye nærværu, her som ikke var som skilte god og teit. Det var kladd og i Guds stord, det så ikke sånne nakne. Det hadde god tjaser, det var røyn innan og utan. Men nu har vi alt synda. Allir menn, allir kallmenn og allir kvennmenn. Og hva gjør synden? Hun gjør okkur seg til deia. Og apropos dessynd, all synd dessynd. Rom 6:23, tog at løn syndarinnar deie. Men gava Guds evet liv, gjøgnen Jesus Krist var han Herre. Esekiel 18:4 sier òsne, «Tan sal som syndar hon skal dodja». Og ta suttja vi, ta hente vi Adam og Evo, ta døyo. Ta var skapt til livet evet, men av til at ta synda og tog kom deien inn, fyrst andalia, men så òsne tøymelia, ta døyo til endan. Det var ikke det som Gud atlei. Gud atlei til at det skulle liva evigt, og det hadde det gjort hvis det ikke fotlo i synd. Nå vi öll gitin i synd, og vi öll syndarar. Allir hava synda. Så nokkur dessynd? Ja, det Og merkelig nok så vil hon vil ta seg vi vil ikke en brauere. Alt kunne være frelst.
Trygg vi ikke Calvins falslæro, at det er som ikke kunne være frelst. Ikke du tro at du be god frelsa det. Jeg ber god frelsa meg et halvt år, hvert kvöld, og han kallar meg og frelste meg til endans. Jeg ber god østen døyba meg i heilig andan et halvt år, og det gjør det han østen. Han som byr, han fær. Og til hjersta kallt og dett, be god djeva til liv og hjersta. Be han gjøre hjersta livande. Så kallt at du ikke klarer å bia, be god hjelpa deg å bia. Hva Johannes? Hvor finner ikke Johannes her? Til man vil tro at det hittir ikke nyer. Første Johannes brev, 5. Første Johannes brev, 5, 16. Nekkar mevur suttje braur søyn. Sagt du, braur søyn. Det er ikke suttje nasta søyn. Det kunne være bare et annet menneske, men braur søyn. Alt annet lykkes så dette en tryggvande braur. En mevur. Nekkar mevur suttje braur søyn synda øyna synd som ikke til deg, ja. Da skal han ombya, og han skal gjeve honom lov fyrir tor som ikkje synda til deia. Til synd til deia. Jeg sier ikkje at han skal bya fyrir henne. Sagt du, til synd til deia. Jeg sier ikkje at han skal bya fyrir henne. At det ein tal. Det ein synd som til deia som gjer til at du fullkomlega håpløser oppgiven. Ikkje skjei. Og til en braur som kan synda henne. Jeg sier ikke at han skal bya for henne. Öll euratvise synd. Hva euratvise? Det brot av Guds tudjebån. Og at ikke gjøre rett. At ikke gjøre rett til at ikke halda Guds vilje, ikke geng etter Guds åre. Og ta i botten og grunn til tudjebåene. Det er ikke til vi kristne under boven, men vi liva allikevel, det alt definert herfra, alt gonger ut fra tog. Nødja testamentet stender av gamla. Nødja testamentet kan ikke standa ensam alt. Nøye bådskaperen kan ikke standa utan lovene som dømer og som syndar fyrst. Og loven ikke ønd eller ill, hun heller ikke euratvis, hun gau. Og høylav og rattvis, det sier Romerbrev 6. Öll euratvis synd, og til synd ikke til deia. Det sjående synd som ikke til deia. Men han sier her at du sagt en braur tøyn, synda en synd som til deia. Hva så til? Her kan man ikke bare for å spekulere og halda, og halde, og han sier, og du måst løyde Guds åre. Bære Guds åre, lett Guds åre opp ved Guds åre. Matteus 12, på en av veien, først atter til evangeliene, og så i brøvene. Matteus 12. Dette kom alt til med en Jackan tur rundt Taftavat. Og i bøn vi Herren. Til og vi Herren. Matteus 12, 31. Hvers vegna jeg sier til kun, alt slæ av synd og godsbåtan skal være fyrirgiven mannen, men godsbåtanen og imøte halga andan skal ikke være fyrirgiven mannen. Og hver som helst uttaler et år møte menneskesinnen, det skal være fyrirgiven honom, men hver som helst uttaler møte halga andan, det skal ikke være fyrirgiven honom, hverst og i hese verøld, og heldur og hinne komande verøld. Det var så faktisk fyrirgiven for det. For Jesus gjør det under vid Guds anda, og fariseerne kallet til at det var under vid Beelzebub, høvdinga etlo andana. Og tar kallet til som var god for Satan. Og Jesus sier at det var spott av hele andan, det finner der angan til fyrirging for det.
Det vil si et herda hjärta som støyder hele andan fra seg. Det er du må søke essensen i bådskapen. Hva er essensen i oss her? Det vil si, nå fører vi til Hebreerbrevet. Jeg tar ikke Hebreerbrevet lika fullt som Korint, Galaterbrevet, Filippibrevet og alle andre brev i Nya Testamentet, for hun tar å skrive til hebreerer, til lukka mykje. Det er ikke monera. God og brått ned i midtlingæren, og han har sendt okna på evangeliet til all. Skammes ikke vi gledebådskap Krist, til han er kraft gods til frelse for kvantan som tror, for jødan først, og også for grikkan. Blapp, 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 blapp. Ja, det er ikke monera her, da. Det er skrampola der som babsan er tvattla fyrtikon. Hygg. Det som heter synd, en brauer synder en synd til deg, det at han avnoktar Jesus. At han spottar, at han og fyrt atter til sitt gamla liv, og du fyrt prøv, du kan skal fart en samtale ved han bare spottar. Det er sånn her. Den er ikke en gang be for noen. Det er som at det er her i første Johannes brev 5. Og det er lust her i Hebreerbrevet 6. Fra vers 4. Det er omøvelig til tøymen som var øyne for oppluster, og hava smakka av en himmelsk gave, og var gjør det lovtekere i halkandan. Så det heter frelsfolk. Smakk oppluster, vakter, vitande, suttjande. Få Guds åpenbering om seg selv, og om avløykan, og om god, og alt det høyla. Og smakka av en himmelsk gave til seg, finnes lov i frelsene. Og gjør det lovtekere i halv andan. Ja, men så det ikke med i halv andan, så frelster. Og smakka ikke av år Guds, lærdur. Smakka det også godt i døgtenar av det. Og kreftenar av en kommande verald, smakka av kreftenar av en kommande verald, det er dørten, kraften. Altså ikke underhenta og annet tøylukt. Om tar skulle falla fra, at endurnu ikke tar atter til omvendingar, vi til at tar krossfesta fyrir seg sjálfun sånn Guds av nudjun, og seta han til åpnaskam. Men hatt er hjärsta ger, hatt er medvita, hatt er ikke til at du i løvnen snava i et eller annet, men du yngste det ikke, og du ligger her og græter, og noe nøye for meg, vil god heva meg, så er det ikke, så er spørningen om du er frafallen, du snava i, du fattler ut i synd og sort, men det som det er fattla fra til å frasiga seg. Det skal også tenkjast til det som stendur i Timotheusarbrøven. Hver er det? Det stendur i Timotheusarbrøven til at om vi avnokta han, så vil han også avnokta okkon. Om vi avnokta han, så vil han også avnokta okkon. Ja, men Jesus sier til Matteus 20, han som kjenner seg med for mannen, han vil kjenne at vi for færre munnen og anklanser. Han som avnokta med, han vil også avnokta. Så tar du blir frelst, så kjennes du vi. Du jatta Jesus vidt under munnen, men du kan også frasider han vidt under munnen. Og det er frafallet. Det er ikke det at du snavar, men du er så snavar, og du ikke nøye, du bare åtta gjør til å fære til Jesus og møttekka nøye. Og han gjør der nøye. Men hitt er synd til deg, det er at hvis du hører din bror sier, spotta, ikke bare Jesus, men holder andan og sier frelsen av ikke vera, til frelsen som du smakka i, at det her er det vera ikke. Du ståst under hendene, og det vera ikke. At det her, du opplevde hatt og hatt, og det vera ikke. Nå? Ok, Guds ord sier meg til at jeg skal ikke engang be for deg. Så det er ferdig slett å gjøre, hvis du er som sluker. Så jeg har skrivet her, «Tjei dessinder», tvei spurnar tekken, «Nei».
Til annarkvart 20 desinter, og det fyrir öll. Nei, det egentlig fyrir. Det 20 desinter fyrir øyne kvann avfrelstan. Og det skal du skilja som til at det stendte skriva og Jakobs brev 2, 20-11 at sjalt ein heldur alla launa, det vil si at öll det 20 bøyene, men misbryter 8, så han sikker i öllum. Har du det til Dorius? Jakobs brev 2, 20-11 til hver som helst du skal halda alla launa og ta forbrauta seg i einun punkte han sikker i öllum. Så om du heldur, jeg vil ikke gjøre hatta og hatta, men du gjør det hatta, så du dømd som syndare, og så du syndare, og så du sikker, og du har bruk for nøye. Atler har synda, og kommet til kort av Guds stort. Om du så komst 55% av løgene ut i din egen kraft, at helt du vil synda fri han rettvisan, nei, han gjør det hatta og hatta. Og det ikke til at han synte en av sånne dessynden til Thomas Aquinas og Theodorius. Så lengt fra tog. Nei, det bare til at han breit 8 av Guds 20 bovun. Det altså det som Bibelen sier. Og Theodor Olsen, vi som tjener Jesus Kristus, vi tjener honom ved å tale hans år. Ikke middelalderlige katolskar filosofer og tankjarar. At ikke tjener Jesus Kristus. Men jeg var ikke ikke tjener Jesus Kristus. Du ikke skjønner hans herre. Du er skjønner hans herre. Øyne hver som teker hatta opp av tungo, og taler hatta, og så, skriften sier øysene, men sentrale bådskaper hetta. Og her trett grisker filosofer og tysker filosofer og hæsen tankjaren og hæsen bla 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 bla, men så lykka lendet og lykka lytende skriften her. Du brukar skriftene til å supplere en verslig bådskap. En kristenboare. En kristenboare boar året. Og så stolar han kanskje tog vid opplevingen og søvun og tingon som han har hørt. Sånn og søvun eller dømesøvun som lyser til som han rønner sier. Men det sentrale å lette året opp, og det det som jeg sitter her i Gjerefyrikon. Det han som har øyre og høyre, jeg håper at du høyrer, og at du kan si at jeg hatt sannløgjen altså. Jeg skriver her, Sjei desinder, nei. Tutjo, etla oin. Det vil si at jeg ikke møter Jesus Kristus som tunne personlige frelsere, så har du tutjo desinder hengande i der. Du har brått Guds lov, du som syndare, og selv om du bare bretst øyne, så er du sikker i øtlun. Du har brått Guds lov, du er sikker i øtlun. Det sier Jakobs brev 2, tutjo og etlo. Til at han som sier frem ikke hårdom, sier øysene drep ikke. Nå, om du fremger ångan hårdom, til om du dreper, så du våren en misbrauder av lovene. Og det vi tatt. Men vi stander ikke stærre på blinde på det. Nei, vi stærre eller hitja og i undran av hin blødande og dodjande frelsere var han, Jesus Krist. Av Galgata krosset som dør for synder okkara. Han levde til, han var fødder, det var syndafrøyer, god kom til kjøttet, soner gods, lett seg ut kjøtt og gjørtes menneskesoner løsne, av gjør, menneskesoner og soner gods kom i øynepakka. Menneskesoner var i himmel i åren, det er utrolige. Han var også i evig i himmel, Jesaja så han, Ezekiel så han, Joshua så han, som høvdingen for herlige herrens. Og han slapp å tilby han. Var det en angel, så han ikke slapp å tilby han. Men han slapp å tilby han. Han var høvdingen for herlige herrens.
Så at Jesus ikke en ønglen, han hagger. Alle ønglen tilbyr han. Det stender i Hebreerbrevet 8. Han gir en bedre navn enn alle ønglene. Halleluja. Sånn er den altså. Det er underfullt å tjene hånden. Underfullt å tjene hånden. Og det vil si du gjør her i kveld, så trøtter som gjør det. Du er rettles i øylene, og gjør rettinger. Du gjør i lyd av innslående for tøyene at du trøtter. Men har en gammel kraft til å lykke vel. Det presser jeg på at det blir til det her. Thomas Aquinas, altså så katolsk, midaldar, kalsvart, mist, skvaldur, lengt av reformasjonene, av en evangelisens og Guds års ljøsberg er skoin og Jøden Luther, og hvor katolsk reivagass skal jau og Jøden kringvar førja og i beste sende til sånne det. Og Jøden ein vittløytan, vilstan katolskan prest. Det er det som hesten er Theodorus Nosshøyder. Og nå begynner å si det, at det er det som jeg husker, at det burde ikke sagt, men ja, det er han. Nei, Theodorus Olsen øydra nok, sitter her og tvattlar og skvaldrar. Prestur Guds at det så ikke, hva det er, at han svikker profetor Satans. En statsland til klotte, en brei profeta drumpor, som mennesker. Færa nere til Danmark skal lese teologi, hatt ikke teologi. Hatt er manna tankar om god, hatt er menn som har sittet og filosoferet og skrivet og hoksa. Og Bibelen har det haft som sina lærebøk. Bibelen er min øyneste lærebøk. Jeg er lærebøker. Jeg leser Bibelen og samarbeid og skiljer alle ting ut fra hva Jesus Kristus selv sier. Og det som han nedskriver av det som han sier. Og det som han giver oss. Og ikke hva Jesus Kristus sier, men han sier at ante drøyv øysene profetene av Gamle Testamentet. Peter sier det. Ante Krist som taler i tøymon for jeg tog han vurste frem mot det. Ante Kristus er ante var i profeten under Gamle Testamentet. Og et navn til Jesus er Guds år øysene. Ja. Så tatt knytter han til sitt år. Men ta King James Bibelen tåser om Jesus Kristus som året, så stendet det ved en stauren år. Annars er Guds år skrevet ved en lytten år, til måneder her og allikevel. Ja. Men hegg, synd, all synd er brauting av lovene, ikke? Fyrsta Johannes brev, 3:4. Hver som helst og i fremur synd, misbryter øysene lovene. Til at synd er misbrøtingen av lovene. Og hva er loven? Ja, Gamla Testamentet vil bytte opp i trudjaparster til loven. Det profetaner og salmaner, eller hit, søvebøkene og te. Her trudje flokkar. Loven Mosebøkene, og loven og her, ja, men det han loven som givet av Sinai-fjallet, det den trudje bøyene. Og lengar ramser og i Nødja Testamentet av rævlen tingum som folk gjerra, som vi öll gjerra møyr etla minne. Så du øynasta dess synd at vreka frelsuna og Jesus Kristi. Det dess synd. Som gjør det at hun synd hongur iver her. Teker du møte frelsene og Jesus Kristus, så alt hun synd tidsen av. Og det øyneste som ta kan gjøre det at du kan synda til deg. Så du, øyneste sted det stender om at øyn kan synda til deg, så det en brevord.
Og Johannes støyla sitt brev til en syster, og han systeren en kyrkja. Han skriver til en kyrkja, Johannes apostel. Og i tog kyrkjene ljøa så brevet, og her stender nekra tikkun, nekra med over her, ser en brevor, sint og en sint til deg til sida. Ein av tunne brødren i herran, sint og en sint til deg, hva det til? Til å spottholde andan, til at frasida der Jesus, frasida der frelsene, og avnokta alt, høyla alt, og ikke kjennes vitt av meg. Fattla fra, og avnokta det. Hver enda du tar, som onkur herda vår steinrunden frafallen baptist i havn, så får man gjøre sendingar som livra fyrir sodomie, og senda det ut i alle førjar, og 6 person. Så man en typiskur sluikur. Etter munnen ærlige tidsje, som det ikke nyttar å bia fyrir. En dundrande kaos bant ned i høytål helvete vi turbokraft. Men skulle det hent av en Guds undri at han slukur vakna i? Ja, Gud kan gjøre under. Men det samme til Theodorius Olsen, som sitter i utdragten og tåsar om det tjej katolske dessentner, som slett ikke er bibelskar, som slett ikke bibelsk lærer en gang. Han sett i kringvarpen i januar måned i 2013, og bara vidgjør det bara lotlest, utan at taka partui om det her, om det som rævlig årene sjurur hei sagt om fullførerprest. At han kallar henne for Jezebel, til at hon var ferdig livra for at sodomi var av skiltot og bla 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 bla. Han sier ikke møte det. Han sier heller ikke fyrir det. Han sier bare og til vurst en rævlig synd, kan nøkker synd tangere på å være dessynd, så det just tannsynden. Men tannsynden heller ikke en dessynd. Men hun tangerer på at du er rammerbrev i 8, sier til han, der sitter han godt der, tar det fer ut i hatta, så blir det god å snakke om at han gjev deg opp. Og det sier ikke om andre ting, at god gjev deg opp. Sier du? Og god gav Sodom og Gomorra opp til han sa hatta. Æren til var siløys og andre ting, men ta i sodomi ble utbrøtt og gautidje og trusht og bare allmänt akseptera og ble bare normeren. Ta var bøyner oppgivner og ta brente godder. Hatta for ikke sia, hatta for ikke sutja, Theodor Olsen sitter i udarten og sia, nekran tog. Aldrin. Kanskje oi heldur nekran annan prest i fargen. Du der statslønter. Der prester som dronning Margrethe og ES og Heimsens anda, mer enn ekka anna, etter munnen ærlig tidsje. Ram 8 fra 23, og brøtt og dårtins av forgangelige gods ivrugene mynd, gjørt luk forgangelige manne, og foklun og ferfattun djaurun og skritsiktun. Hvers vegna god òsni gav der opp til eurønsko. Og jøkken gyrndinar av tar egnu gjørstun, at vann er av sin egnu likam søyna mittlun. Hver brøtt og sannløka gods ivrugana lign, og tilbe og tæna av skapningen møyre enn skaparanun, som valsigna av avir. Amen. Av hese grund gav god tar opp for erfyr. At ringun listun. Fyrst er det han gjev der opp til eurønsko. Og tar for å trykke lign, tar brøyta sannlagen til en lign. Det er som ikke sattmalen som først skal bibelfella gjør ut. Tar brøyta Guds ord til en lign.
Allt det som lærte det sannløkan for her, sannløkan ikke uihermar, det er alt utvattna og brankla. Og tæna av skapen, ja, av hese grund gav god tar opp et ringun listum, til jeg sjálf tar av kvinnor brøttu til naturliga brudje, ivri hatta, som i møte natturu, og som løs øsne mennene, færande fra til naturliga brudjen av kvinnene, brendu i sinne gyrnd kvar mot i øron, at sodomi, som man kallar det for samkynne, og man gjør det biologiskt, og man gjør det genetiskt og alt det, og det er det slett ikke. At det er en synd som bor i sinnen og hjertan. At det får kvakla vittløyt sinne, som har fyllt noen ting her, og tro en liggen om seg selv, at man er det. Da man i hverdagen slett ikke er det, og slett ikke behøver å leve i oss nær. Ikke behøver å leve i oss nær. Det er ikke en ombering for at mennesker gjør å leve i oss nær. Ikke kan man kunne si at jeg hatt det bare det som er vær. Ikke en. Brendu i sin gyrnd kvar mot i øren, men vi mannen virkande hatta som er usømelitt, og møttekande i seg sjálfum til virlige vittlosunnar som er høstjelitt. Dette kan så lesa 4 Korint 6 fra 9. Vet at det ikke at dine euratviso skulle ikke arva kongadømme gods. Vi er ikke vittløyter, hverskje siløysingar, eller avgoda durskarar, eller hårdomsfremjarar, eller kvinnelatier, eller misbrukarar av seg sjálfum vi mannkine, kvinnelatier til transvesittar, misbrukarar av seg sjálfum vi mannkine til sodomittar. Eller tjauar, eller guirir, eller drittjumenn, eller ilmælesmenn, eller peninganøyarar skulle arva kongadømme gods. Men hatt det tar du lever i oss her, og hatt det som jeg kjenner det, hatt det bare det som du erst. Hvis du lever i oss her, så arva du ikke Guds rydje, du arva ikke kongadømme gods. Men han sier her, point at han har, hvis man leser videre i vers 11, slujtjer vær og sommer av tykkun, men tid er du tvåeier, men tid er du halgeier, men tid er du rattvusgjørder, og i navnet Herrans Jesu, og vi anda godsvors, det vil si anden hever halga til, det er ikke et sakramente. Og i navnet Herrans Jesu, det er at du tidser med til hånden, og du finner ikke hele andan ute, og han vaskade, Jesu blev vaskade, men hele anden gjev der oss sigeren, så du ikke lever i sånne ting noe her. Det kan være akkurat at du snavar i omkring av sånne ting noe, men det ikke av sånne kan være det som jeg kjenner det, og som bare er det som du erst. Så er det ikke kongadømme gods. Guds bøten lever ikke viverande og medvidare sint og truvast ut hui. Det er det som 1. Johannes brev lærer oss til å si til at han som er født av god, han synder ikke. Det skal skiljes og ljøsum når du isar du. Hvis vi fører 1. Johannes brev 5, vers 18, fra 16, «Ødel euratvis er synd, og til er synd ikke til deg. Vi vet at hver som helst og er født av gode, syndar ikke. Men han som er giten av gode, værer seg sjølvan, passar på seg sjølvan, og en vante nemmer han ikke. Han som er giten av gode. Og syndar ikke til å si, han hever ikke syndene som sånn luftstål, viverande og dominerande. Så at han kan snava og ta gjerra vid, og han som sier til at han ikke hever synd, han gjer god til en liknare. Så det kan han ikke sige. Først i hans brev 8:8. Om vi sier at vi onga synd heva, så svitja vi dere sjálv. Og sannløgjen er ikke ujakken. Sier du til at jeg har ikke synd, så er det Guds ord er langt sagt, vi løste det som det første i Rom 3:23. Alle har synda. Så han som sier seg onga synd heva over høvur. Han er en totaler syndare. Du måst virkjenna og koma som du erst og suttja og virkjenna denne synd og hjartana for gode.
Det är det som ständer på till vad gör. Om vi gjort några synder, han trofast och rättvisor att förgeva oss några synder och rensa oss från alla i orättvisor. Om vi säger att vi inte har synda, så gör vi han till en lignare och ord hans är inte ojakon. Så att veveren tann att vi gänger i mitten till att vi alla synda och att vi inte kunde säga att vi inte har synda. Det är sant, det är sannlögn. Og at, men øysen til at vi kan ikke leve usynd. Du hever synd at det skal du vidkjenne, men du måste allikevel leve i ljøsen og leve i samfunnet vi god. Og livet du i god, så livet du ikke dominerende usynd. Du får sigeren i synd. Men det är Guds verk. Det är god djävur till sigeren han bor ut där. Det är simpelt att du lever i andan. Och i andan. Halleluja. Ja. Hek. Galaterbrev 5. Fra 16. Hetta sier jeg ta gengi i andan og du skulle ikke fullføre gjernd kjøtsins. Du kan leva sådant i andan och sådant att du lytter upp och gånger du ut och gånger framåt i andan och inte huxar om köttet. Inte huxar om köttens verk. Du är upptagen av att tjäna gode. Så vill du inte fullföra det. Men hit ständer en här. Först i hans är bra 8 att du kan inte se att du inte är synda. Du är inte fullkomna likaväl. Och det är ting som du kunde gjort och som du borde ha gjort och som du inte kom till att göra och bla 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 och klara att leva en dag här två helter att du var syndafröjer så allikevel nöjd du måste vidkänna till att du huxar akkurst eller du säger akkurst och så vidare som är synd. Och vad så vi i morgon, vad så vi nästa vecka? Så du klarar inte det här. Og det skulle ikke fullføre gjernd kjøtsins. Det er kjøttet gjernast møte andan og anden møte kjøtten. Og hesi er anstødd kvart fyrir hinnon, så at det ikke kunne gjøre de tingene som du vil du. Det vil si at kjøttet vil det som det vil. Du kan ikke det. Du måste velja. Du kan ikke tjene gode i mamman. Du kan bare tjene øren. Du måste velja tjene gode. Og vende hinnom bætje. Det er akkurat hva du måste. Men om det vil løyter av andan, er det ikke under lovene. Så vi tar som lovene. Så er det ikke under lovene. Men hva sier Hebreabrev i 8? Det er samme som stender til Esekiel. 25 eller 26 eller hva det er her aloi. At Gud vil skriva sina lov av hjertatalver av kjøttet. Og sjálfur fremja til, eller inna til, eller få til at vera at vi kommer halda Guds lov. Og det er vi andan og jakon. Men som sagt, vi kunne ikke ta kunne ikke gjøre det fullkomme. Men til Gudsbaten er det som jeg kjenner Gudsbaten likevel. Det kan ikke jeg kjenne Gudsbaten til at Satan kan ikke jeg kjenne det. Det må være heilig anden og Jesus og God som jeg kjenner Gudsbatene. Og det vil det være. Kjøtsens verk er ei sund hver er hese, hårdømmer, siløse, auranska kjenska, avgodaderskan, heksakunstur, hætur, sundurlinde, kapstrui, vrøye, klantur, tvoidrotter, renglærur, øvendanner, myrer, fyllskapur, avlataskaper og tøylukt. Her standa 16 ting, ikke tjei. 16 ting standa her. Først, jeg sier til framan undan, og jeg har sagt til kunne farnare tøy, at tar som gjeras lukka lutter, skulle ikke arva kongadom godt. Så hattir du, man kan si,
det dessynder, altså det vil si, öll synd, løn syndarinnar deg. Öll synd en óuppgjørd og vaska, fyrigiv, óuppgjørd. Hongrun yvir der. Så hon til deia. Öll synd. Og den einaste dessynden som til tjøyne tryggvande braur at avnokta Jesus. La meg finna til armi færa nekran vi gjør. Her tål vi mer. Det kjall Timotheus. Søyden Timotheus 2, fra 11. Det en trofast framsøkning, til at om vi være deir vi hånden, skulle vi også liva vi hånden. Du deir vi hånden, du døpter vi hånden av sonnen, som en frelstor, og ble skriven her, og mønte det, du kjente godt, og du var en kandidat til å bli døpter. Men her trett, ikke bare gjerst til tinge her, men liver og fylgjer du opp, det vil si, liver sånn som du lover i, som du atleier, resten av livet. Det må også være godsbad. Kyrkjefolk, heimamisjoner, eller baptister, eller hva det så Om vi loja, skulle vi også råa vi honom. Om vi avnokta han, vil han også avnokta okkun. Om vi avnokta han, vil han også avnokta okkun. Så leser vi Jakobsbrevet. Kapitel 5, 19 og 20. Her skriver han atter om brøvur, om nekar av tikkun færre skøyvur fra sannløykanon, og ein omvender han. Det er en annan brøvur kommer og tåsar han til rattis, og omvender han, så som suttje i Galaterbrevnen 6, til dømes, første 2 versene her. Vi kan lese dette nå. Lært han vita at han som omvender syndaran fra vilfæringen av hans vege, syndaran, han var en brauer, men nu han en skøyver fra sannløkene. Han troen liggen, extreme grace til dømes, bådskapen til dolamannen og feremannen og kvann tushmarken og lintene, som grunn til at ikke lurt et lintene var. Nei, ingen alvar, ingen nekka som helst. Det er bare Guds kærløg og nei, bla, det er som en skavaplata og endeløse baner. Og folk får liv i synd. Og i en lustøylig av synd, altså. Det er ikke at det er snava av, det er angan standard av nokkens leie. Lært han vite at han som omvender syndaren, her en syndare, han frafallen. Han ikke en høylarumar, han ikke en braurumar, han er syndare. Fra vilfæringen av hans vegi skal frelse og sal fra deia. Frelse og sal, ikke en person, ikke et liv, ikke en braur, men en sal. Frelse og sal. Fra deia, du fart han innatur, du tåser han til rattis, så fart han atter og kaus. Skal frelse og sal fra deia, og skal fjölda av synden, det vil si at i hans vilfarne støvo han en syndare, som deir. Hans sal og øysen deir. Og hans synder satt der. Det hvis du klarer at hvis du dår lese og dår suttja, og teka tekst for fullt.
Det som stender her, altså. Og skal fjalla fjallda synden, til å si, men innatur og Jesus under blaue, så alle hans synder fjaldar. Hette han som en snavar, sagt du. Og som en skøyver fra sannløykan. Til å si, han tror ikke rett. Det er alt vi trunna gjør, det er vi sannløykan gjør, til å holde alt. Du må være øyelig omhyggelig hvordan vi boer Guds ord. Legg meg til å si omhyggelig. Kvinner er ikke kattlagt av boer Guds ord. Og eldre lærer det. De kunne ha vittnesbord, de kunne ha sundagsskola, de kunne synja og bla bla bla. Enda et møte. Men det standa som talere og boere og lærere. Det er ikke, til ta plass er ikke givet av dem. Og eldre som hyrer, og eldre som eldstar. Det er ikke givet av dem. Det er alvorlig tid. Det er ikke bare fløtaskum og lyfr og spel. Det er alvor. Så stender her i Jakobsbrevet 4:6. Undergjevet til sjálvar tøy fyrir gode, og standi i møte djævlen, og han vil flutja fra tekken. Narskist til Guds, og han vil narskast til tykkara. Rønse tykkara hendur tid syndarar, og skurge tykkara hjørstu tid tvuisintu. Skurge tykkara hjørstu tid tvuisintu. Ikke vera tvuisintur. Double-minded til til vorstisch. Bei, la meg hitje på boa søyer, altså. Nei, les Guds ord og halt til hansar søyer. Lukas som Moses sier her, ta i du synda og tilby godkalven. Hver er nå herrens søyer? Kom iver her. Og så åpnes gjøren og alltid for ned til helvetes. Nyer til helvetes. Hver først du? Hver stender du? Stender du i sannlagan? Er du et sannlagansbaten? Er du et ljøsynsbaten? Eller hva er du? Tu, altså. Hva er du? Er du et avlutningsbaten? Det stender det i Efesus 5:6. Lat anga mann vittløya tekum vi fafongten åren, tu fyrir hesu tingene kjemur vrøye Guds og på avlutningsbøtnene. Er du et avlutningsbaten? Det stender også i Efesus brevet 2:2. Hver og i farnart hui til Jingus sambart tøyarhalti hese heims, sambart prinsen av kraft luftarinnar. Tøy anda som nu virkar i bøtnen avlutningsins. Bøten avlutningsins. Og næsta vers her stendur, hver middelen òsne vid atler høtt okkara levna i farnun tøyun og i gyrdun kjøts okkara. Gyrdun kjøts okkara. Uppfyllande tråaner kjøtsins. Sart du? Til det som vi løs om Galater brev 5. Kjøt, gynkvet kjøtnen. Og her er bare sint. Og gyrdun kjøts okkara, til det som Romer brev 8 lærer om, som vi løs på en til Johanne. Kjøte. Kjøtsins og hoans, og vær av natur og bøten vrøyenar. Er du et bøten vrøyenar? Nei. Vi er et bøten Guds. Hvordan kan du være til? Vi er at tryggva av blå Jesu Krist som rann av Golgata krosset for i allar heimsins synder, til å bære teg som tekker møte tog og tryggva av det personlige, og tekker ikke møte frelsene, men i møte Jesus som sønnen frelsere. Det er frelst. Han som hever sonen hever lov. I mån til at det var deg, sagt du. Vi tog som det skjer dessenten her til Theodor Nossød. Ja, en mever som kallar seg prest Jesu Krist, men kan forsvære sodomi i førja landet ta i bardagen stender på. Det er satans Nossød. Ta var god han er, altså. Han kan vende om, eller fyrir han vurst til helvetes. Det er fyrir han vurst. Han fyrir vurst til helvetes.
Han vurst ikke en prest til Jesus Kristus. Ja. Halleluja. Det han vurst ikke noe. Men han kan bliva. Sagt du er ikke en prest til Jesus Kristus hvis du ikke er frelstur. Sagt du er gynge til evangelisk møter og ferast i middelen til alt mot lov faktisk. Og angant vi har vi hørt øyntan øynasta troboer eller frelstan prest to som tar skjei desentner at det katolsk tradisjon og falslæra og påtrykv. Det er kvart at det er altså. Og det er angant nek anna. Lætet det kunne ikke vidløye av presten. Alvarat hos. Og at det er en prestur. Har du hvordan han tåsar? Har du hvordan frauma rødt han hever? Og han falkalier og ja men han har til kyrkjen. Ja men er kyrkjefolk. Ja men hva skal hente her? Tror du fyrir blå forgantaur? Tror du fyrir blå vidløyter? Fylg Guds året unklotte. Det er tunn øynasta lampa. Det er Guds år. Det er sannløgjen. Tutt år er et ljøs av gøtemunne. En lampa av vei i munnen. Tutt år. Fær ikke to vittler fra sannløgene. Så jeg orker ikke det her. Jeg hørte jo en av som prest, jeg tror det var øysprester, i 2014. Han burde vite bedre, men han tog seg om Heilav og Mari og Moi. Vet du hva det er hvis du tog det lengst? Det er Saint Mary. Er Maria et halvgjemenne? Det er hva katolska kyrkja med kattlana. Hun er ikke et halvgjemenne fram nekkan annan. Hun er Heilav til hun er frelst, og alt heilav er frelst. Når alt frelst er heilav, man jo. Til det heilav og i Korint, til det heilav og i Kolosse, til det heilav her, til det heilav i Galatia, skriver i Paulus. Til det heilav. Er du frelst, så er du heilav. Du skal standa katolisismen i møte. Du tror hon er ikke sanne kristendommer. Det er omgang du være. Statt, fastlær og i møte. Og til at alvarsamt strøy, Jotas er brev fra vers 3. Hatt elskau. Ta jeg vart i atlan ugenskap a skriva tikkun om mina felags frelso. Vær til nei turvile tja mer a skriva tikkun og formena tikkun. Tid skuld og alvarsamliane strøya fyrir trunne. Som vær øyna fyrir finnjen tømmen høyla. Vi skulle alvarsamliga strøya fyrir trunne. Jeg var det henne røyna og ratta og bo henne og avduka. Og reka atur falslæro. Til det som en sannur hyre øyra kunna gjera, til det som Paulus skriver til Timotheus. Ein eldste og en degnur og så videre, han skal være for å reka atur falslæro. Vi høyl noen åren og reka det atur. Ja, halleluja. Ja. Sötna Timotheus 2, fra vers 24. Og tjener i Herren som har ikke struja, men vera mildur et ödlun mannun, skikka våra fralæra, tålen, og i ei mjuk loika undervisande tøymund som seta seg i møte, god møvlevis vil jeg djeva tøym omvending til virkjenningen av sannløyganon. Sannløyganon tann av babsaner i fyrjun og
standa i en fastlærer, at han lærer her, øyne for frelstur, evige frelstur, lykka mykje, bla bla bla, hon en dundrande fastlærer som ikke sannløgjen. Babsan i føring kunne gjøre så vel og vende alle som der er. Det har vært i min deia kropp at ena kan det være babse. Men doktor troar det opp som frelstur, ja. Og være en studerer av Guds år, og en som elskar Guds år, ja. Så mykje lærer jeg fra babsen. Og alt det her, alle det lauter, det er lett i færre. spela så rævliga, ditten og datten. 50% av det medfyr og lauten etter munnen egen patidje. Det lauter altså, det er ikke ordentlig det som det er. Det er alle hermet kvar øren. Det lujast kvar øren, og det lujast Viktor. Det er som man suttja Viktor, man ser en babskomma gengande. Er det gittner av Jesus Kristi vid evangelion, eller er det kopier av Viktor? Det er min spurningur til tekko. Så at en dundrande falslæra, som det lærer. Øyne er frelstur, det er dundrande falslæra. Så falslæra viser seg å være i morda min i ætlun leirum. Pinsaner hava søyt, Jesus only og bla bla bla, og Jesus døy andali og måtte være punslaver i helvete og bla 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 og måtte endurføast og er skapt og kvett sørvøyde. Dundrande fastlærer fra byrjan til enda, og alvorlig fastlærer også. Som egentlig er en annan gledeboskaper. Sannløsning er han at det enda i krossen. Eller her var det fullgjørst. Her betalte Jesus prysen. Ta du leser om evangeliet, så er det Jesus døg for synder okkara, samsvarende skriften her, og 3 dager røys han opp. Og hva hendte i middelen her? Det eneste som skriften sier hva hendte i middelen her, det er Tjapetur. Han prætika for anden som var i varvarslo. Og da han røys opp, så tok han tar andan av visser, tar andan av tøymen som de høyla fra gamla testamentet. Det er særst i skriften, fra Efesos 4. Og det stender i evangelium, tar han røys opp til å åpne og skrevene av de høyla, og det er suntis i stenen. Og han ført til himmel, så ført det vi. Det tar man han prætika for. Og i gamla testamentet, vi sutja hvordan i gamla testamentet, Jesus sier vi tann rånsmannen som byr seg minnast til søgn, til han kommer i rujtjesut. Han sier, i det skal du være ved mer, og i paradis, og i det. Jesus fører seg til himmels for en nær, ta han røys opp, tror ikke det er skjøttene. Han møtte Marie her i gæren, og nær svimmet til, er ikke en færn opp. Han er ikke ved, han fører seg til himmels den dagen som han døg. Ta for han ned i hjertet gjerren der. Og hva var nede her? Fenk Abrahams, og det var paradis. Fenk Abrahams, det var så Abraham var nede her. Og her var en jegv. Hvordan er en jegv? Det er som er her, som er her. Og her er en jegv i midtelen. Så at jeg ikke kunne fære iver om. Anna var helvete, hitt var fenk Abrahams. Det var her nyer Jesus før. Han var nyer fenk Abrahams og prætika for dem som var i varvarslo her. Men han døg løy deian og i kjøten, ikke andan. Og han fører vi andan og nyer. Fyrsta Petersbrev 3:19. Anden for nyer, og i andan og prætika han fyrir tøymon. Og ja, men hvordan hever han så liklar deian så helvetes? Tog at deian og helvete kunne ikke halte honom. Så at nå er paradis, nå tar man nå døyr, så får man ikke som frelstur nyretter til å bo etter opprørsene. Man får bare ikke opp etter til at han fyller opprørsene hele langt å være.
Eller Jesus har upprörsning hur långt värre. Tog ständigt att Paulus får upp, han rykter upp i paradis. Till tog att här är det hela nu, det är här uppe. I Gamla testamentet var helvete örvelse. Bara hälften av det var helvete och hin hälften var fängt Abrahams. Tog så där i rum, kunde hitta på en annan parallellt. Det var inte så att Abraham var här uppe och hin var nere i helvete. Det var parallellt. Ja, men det ständer att Jesus skulle vilja trutja der och hjärsta gäraren här. Det ständer i Matteus 12:40. Hjärsta gäraren här. Vad är det? Det är rum här nere. Och det ständer i Gärningen av Apostlarna 2 att du inte ätlet om en sal i helvete, så är det här rum. Det märks inte att han var i elden och bränte. Jesus bränte slags. Så att ser man till att Jesus bränte i helvete och till en pastor av frälseversen som har lagt att rätt i. Bibeln lär sig det att Jesus bränte i helvete. Du är den fastlärare hvis du lär det. Det var fullgjort av krossen. Vi prædikar krossens fullgjorda verk og Jesu upprøsning. Og leser du, særst du evangeliet åren, altså jeg var jøkken gjerninger av apostlene og hukte etter hvert apostlene prædikar av, fer etter fer. Det er krossen og upprøsning, krossen og upprøsning. Først jøkken alle brøvene så sagt du krossen og upprøsning. Så sagt omkasten til at krossen og han puntes til helvete, tror jeg, brente her, kåla her, og døy andelig og måtte bevege seg opp at det er alt. Lærte jeg meg et eller annet. Så Kenneth Hagin, Kenneth Copeland, og Creflo Dollar, og hva Palm var det. Det er alt sataniske falslærer at det er. Er du en pins, så kan du vente deg om, til å tro en falslærer, og etter mine tykker er at det forbannelig fastlære. Hatt er en lærer som legger at trett pilkar vi sjálvan frelse båskapen. Og pilkar vi hva Jesus er. Jesus er ikke. Han er den første fødte fra dem deg, ja. Den første fødte av dem deg. Det tog at han døye. Og han den første fødte, han den første som røys opp, for i omgang til å døye etter. Han døye lik deian i kjøtene, til å si at menneskesonen døye, God døye ikke. Og God ble heller ikke fødder til Jesus ble fødder, ta kom God. God var givet til kjennere i kjøtene, menneskesonen føddes, men Guds soner kom, og menneskesonen kom øysene. Hatta måste ha rätt. Hatta ting som jag har arbetat vid så du tog 11 år. Grunde över och lärst och hugsa om och lust efter och se i Guds ord. Nej, vi må rannsaka læro. Och inte lust alltså. Har du Theodor Olsen i Udarten så måste du släcka lust alltså. Hatta katolsk fatslära. Og jeg leser lysen inn i netten, og jeg løyde i de 7 dødsunne, Thomas Aquinas, katolikk, bla bla bla, 1200, jeg også bare, gjør meg kraft, altså. Jeg har lyst nok, jeg lest 2 regler, Thomas Aquinas, katolikk, 1200, gjør meg kraft, totalt myrskur, og det er dette, det er myrskur. Altså, at manna tankar, Leti er ikke en dessint. Røy er helt ikke en dessint. Røy er pjørselig ikke være sint. Det er hvis du er røy vi brauer utan grunn, hvis du er rett av grunn, så er det ikke sint. Så kan det være rett og godelig at du er røy vi han. Det kan ikke være kærløy at du er røy vi brauer hvis du vil bjerge honom. Og sier om noen hardt tiltrångt ting, enn ta trøyver og gjerne ristrande sintur. Men vær at jeg lukka av løyde til å vandre fer her. Man kan fære for lengt. Øysel, skrampel, humbuk, øvund. Ja, du skal ikke gjernast av den brautun så bla bla bla. Øvlevna, ja. Gurne,
Ja, till att älska pengar och det. Hukmau, ja, du ska köra hukmau, men det är inte definera, sagt du, då det synd så ska det spåras att till det tog boyne. Och det gör det här slett inte. Att skramble. Så när det synder Theodorius Olsen skramble. Och du är en skramble-prestor. Du kan vänta där det kan Armgar Arge Øysten gjøre forresten, og at det kringvar florst i alt som det det skrampelig her. Og det kristne i Førjen kunne takke og ropa seg knoppa seg, og for å lese sånn en bøybel, og ikke lust etter amerikanskon millionæren, millionæren, som bygger i slotten og flikva det her, privatflikvara og læra falskt. Alvaratos. Det mener jeg altså. Det mener jeg, ja. Halleluja. Det blev jeg sitta vi ankron som ankron, det var akkurat her i baktanken ankron lengt at det som ikke kom til. Eller det nekka, ja, nu hittar jeg her, jeg lyser at det her, og det her, og det her, og ja, Cynthia, nemlig, her var det, hikk. Hetta vi at hava lov, så dess synd, hva bor ut hui? At jeg kallar det dessin, til å si, gjerst du eit av hesen tingun, så du sekur til deg, og så kanskje først du fortapt. Til å si, hvis du ikke gjerst hese skjei tingen her, så velstatt vitt av så badnadoktor, og kyrkjefolk, og heldig til kyrkjena, og heldig til dødsnøyna. Og det en satanisk falslæra. Alt som det Så du kyrkjan, altså det sier at tar delegera frelsen av vidt at foreldrene bæra badni fram her og døypa det, og ta sier det at badni endefødt, og det skal bare halda til dødsnøyna. Jeg spyr deg så tar det 22 år gammalt, du frelstur? Hva det for nekka? Er du fri vid god? Nei. Så spotta det god ganske. Du viser du at skulle du døy nu og så ført til himmels? Nei. Er du evet lov? Nei. Det er ikke flest mennesker. Du måste være frelster, du måste døye Jesus. Hikk. 1. Johannesbrev 5, 12. Han og hever sonen hever lov. Og han og ikke hever Guds son hever ikke lov. Du måste hava Guds son. At hava Guds son til hava tidsom til honom, at øye han bor ut her til frelstur. Men så måste du være frelstur. Og ta varst du hvis du erst. Det ikke løgndardømmer. Det ikke løgna hvis du erst. Så det Johannes 5:24. Sannelig sier tikkun, han som høyrer år mutt, og tror og han som sender meg, hever evet værende lov, og skal ikke komme inn i fordøming, men færen iver fra deia til lov. Apropos deia. Så han frelste, han færen fra deia til lov. Og det stender til Kolossebrevnen at god til flott okken ur rujtje, ur myskrunnen, inn i rujtje kæra sonarsunds. Omsett okken, iverflott okken, flott okken. Her du færen fra deia til lov, to færen. Vi tryggva av Jesus Krist. Og høyre hans år til å si at du har et høyligt hjerte, Guds ande er ut der. Han letter året oppfyrt der. Du skilet og du skilte.
Ikke som Theodor Olsen og Aquinas og avfrelste katolikker. Men som en bibeltryggvande Halleluja. Jeg halte for djevast jeg tog som var den tøyma. Her er bedre for tøyma som har lurt etter sin her. At du styrker og signar og kjem til hjelper som et høyreligt hjärsta som ikke at genga fram og veksa. At de finner seg fram sine føresko King James og for å lese her og be om at du åpner til ei og til hjärsta og gjev dem at eta at et år og skilja det og genga fram og til å veksa. Og at tveita av seg ein og hverja falslæro, babsa falslæro, kyrkjufalslæro, pinsa falslæro, alla falslæro, og tryggva sannløyganon, og til det. Og så spyr man, ja, men hva er to, en bibeltryggvande. Vårt du hva, det er nødja slag av kristenen. Spyr anker med hva slag av kristenen du er en bibeltryggvande. Er det lutheranere? Jo, så lenge som Luther rakker. Rettforskjørt av trygg, av nøye vi trygg. Er det høymansjøn som er, ja. Jeg trykker på evangelieboanene, krossens boan og det. Er det baptist? Ja, bare i tannmån, at jeg trykker på at man skal døypa, så tar man nedfrelster. Er det pins? Ja, er det døypter i andan og elte. Er det karismatikere? Ja. Jeg trykker på nøyganer og kjenner til det, og det fungerer om en løyve. Sørst du, så kan du takke det beste atlaset fra, og heter ting som god hever røkta og planta her og givet. Takk, rett håndene inn og takk rausene herfra og her, så hever du noe bukett, og så lukta du av de aller beste av øtlån, og takk om du ut der sjálvun, ut i hjärsta. Tu er tempel heilig andans, heilig ande bor ikke her, husen her. Han bor her, ut her. Læt god byggva vel ut her sjálvun. Tjøkken trunna, og vi trunna Jesus Krist. Og den eneste dessynden som kunne være til at du frasider Jesus, at du avnokter han. Det gjør du ikke. Sjálvan gjør du ikke det. Men det blir til. Det skriften sier at det blir til. Jaksbrev sier det blir til. Hebreerbrev sier det blir til. Og til Nya testamentet, altså. Herre, var var til folk av ötlundslæge, ötle som høyl, ötle som tøyn som du har gyte. Lett deg genga fram fra dörr til dörr, for god að sko av Sion. Veksa og kunnløyga ikke bare til, men kunnløyga til tøyn. Kunnløyga til tøyn. At kjenna til. Kjenna det bedre og bedre. Og veksa ut her, veksa i nøye, veksa i trygg. Ikke bare i undergerande trygg, men veksa i trunne til kjenna lærarna bedre og bedre. Øysene. Ikke som torra teori, men i praksis. I praksis. Du kan ikke si at du kjenner god, men sammen vi falslærer. Heldur Jesus være skapt han? Eller at han døy andelig og måtte endrefåast, og ble punter i helvete? Hva feiler der? Så du folk som tryggvast her, og fast plantet her, og ikke høyre, ikke vilja høyre min avværing, eller ikke ønsker at jeg har nekka vi til å gjøre. Ikke nekka som helst, altså. De som pilka vi frels og verste, de pilka vi gledebåskapen. Og hva sier Paulus om en annan gledebåskap? En annan gledebåskap det hvis man tenker fra eller legger et rett, og det er ikke fullgjørst av krossen. Nei, Jesus måtte kålast i helvete, tror jeg det er. Og så endurføvast. Dodge andelig og blive til en demon. Ta sier
Han som säger det och lærer det. Hvis det ikke en godsbåtare, så vet ikke hva det Han tror ikke til sann evangelien. Så du, Paulus tåsar i 4 Korint 11. Eller 17 Korint 11. Så her vil jeg blanda i middelen 4 og 17. Og hver en øynstykken før, jeg må alltid slå det opp. Men tar jeg så hukse om det, hva stender fyrre, ja, jeg tar jeg til arbeidset, til herrens bor og alt det. Men hikk. Søytna Korinther 11:4. Tøy at han som kjemur prætikar en annan Jesus. Sier du Jesus skapte, så er det ikke Jesus. Sier du til at han døg andalige, og ble brent i helvete, ble til en demon, og så endefødde. Det er ikke Jesus. Hva han vet ikke av å prætika? Apostlene prætika ikke han Jesus. Hadde Jesus ikke kennet heiken og Satan. Du kan ikke nirja lusens år, det har ikke gjort nek herrens år, og her fer jeg avgad i aftur. Hva vet ikke av å prætika? Etter om til å få en annan anta. Hva vet ikke av å finne, etter en annan gledebåskap. Hva er det gledebåskaperen? Krosseren i opprørsningen. For man har lært alt mulig mannatankar i midten her, så man gjør så en annan gledebåskap. Og så fyllt ikke hvert, ja, men så er det en annan Jesus og en annan gledebåskaper, og så får de en annan anta. Ja, så spurte jeg deg og flenna og ditten og datten, og rekke ut ur hver øre, bla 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 bla. Herfra kommer alt det her. Det er en annan anta. Hatta måste ske, ja, hatta må jeg sige. Hatta nøyest til å sige. Hatta vil ikke vel satter. Kanskje av omkring at du er best å vinne, for ikke av damer til på. Eller ikke skjuta. Jeg er ikke sannlagen var nekran vin. Sannlagen og sannlagens anti er min beste viner. Det er bautjen her, altså. Og Guds ante. Jeg tenner nemlig gode. Hva tenner du? Tunne bautjen og mamman og så tenner du deg selv, så er ikke en tenner Jesus Kristus. Og Galater brev i 8. Det løser tvøyfall forbannelse i øynekvann som prætikar en annan gledebåskap. En annan gledebåskap. At det vurst en annan gledebåskaper. Tja, Kenneth Copeland. En annan gledebåskaper, en forbannelig gledebåskaper. Tid som litt slev over såkallet andagsbøkene til Kenneth Gloria Copeland, tvøyda til helvetes. At det bare tåser om hvordan du kan strykast opp sjálfur. At han sjálf hjelper klubber, alt som det er. Galater brev 8:8. Men til at vit eller en angel fra himne præter ikke til nekran annan gledebåskap enn tann som vit hava prætikat tikkum. Veri han bannavur. Ein som vi søtte avur, så sier nu attur, nekran med avur præter ikke tikkum nekran annan gledebåskap enn tann til det var tidsi vi, veri han bannavur. Let him be accursed. Hatt er rævlig alvorlig ting. Hver er vera rævseier som hørte Paulus, selv som hørte Paulus, det var i Thessalonika, det var hyggnar enn hinner, eteligar, det var heim, og kanna av skriftene inntil næsta sabbat om disse tingene var så. Og nu sitter folk bare og lurt etter celebrities. Han så røy, han så veldomt, og han skriver sånne bøker, og alt de kristne her, tusen av oss fyllt jo noen. Du kan ikke, nå måste du bare parkere høyland og bare ete alt rått. Men det gjør jeg slett ikke. Det er alvorligere enn så.
Det alvorligere enn så. Gjerninger av apostlarna 16. Tudjo. Og brøverne Alfred og sendte Paulus og Silas av sted om nottena til Berøo, kvarjer kommande her for inn synagogene tja jødene. Hese var mer edeligere enn tar i Thessaloniko. Ok, og tar i Berøo. Ja, du kallar det Berøo, for Berøo her nere. Ja, godt navn. Jeg vil hoppa det der til. Så vender det ikke bort fra til grafalslærer, og en av fleste er flester. Det er det eneste vårt. Hese var mer edeligere enn tar i Thessaloniko, og jeg tar tåk i møte i årene vi har som fusløg av hoa, og kan av skriften er dagliga, hverst de tingene være så. Jeg kan av skriften av vel og virkelig, jeg burde gjort et innslag om at her, altså fastlærerne tja, Heiken og Copeland og dollar og bla bla bla, alt dette svansi her. Joyce Meyer, han heksen. Hon ser bokstavlig ut som en heks. Og det bare snakker om penger. Skal jeg lyse Kenneth Copeland for der? Så er det her. Søytna Peter 2. Det er nekv år siden at Søytna Peter 2 og tro i Judas er brev, altså, jeg ble ordentlig, altså, det brente sin nøyme. Alvarløysen nøysen her. Søytna Peter 2, men det var nøysen falskir profeter mellom falksins. Enn ta som det skulle være falskir fralærere artikler av middelen. Falskir fralærere artikler av middelen. Som løgneliga skulle føre inn helt dømelige renklærer til JDS, til en helt dømelig renklærer. Damnable heresy. En ta avnoktan til herran som kjøpte det. Hva kjøpte Jesus det? Nere i helvete? Han kjøpte med av krossen. Ta han sier det fullgjørst. Og han betalte Satan ikke. Han bär upp sitt blå in i himmelen, in ut alla höjligaste här, och hälte det ut och sattar låt i himne, och i det himmelska tabernaklen. Och det är borgan för mig. Halleluja. En ta avnaktan till Herren som köpte tar och skulle före på sig snärda ögon, tar här var bara en stotta toja trätt, så färd då ner i höjda hål helvete. Joel Osteen, Copeland, Joyce Meyer, Creflo Dollar og alt det her patchet her. Jeg kunne nevnt en 20 kloner. Alt det her. Og mennesker skulle fylke til det hervelige vevun, vi grunn av hverjum sannløkans vever skal være ilttaler om, det er han så sannelig i Amerika det. Det er årsaket av her som klonen her, pengamonnen. Her er en som akkurat nu tåsar om at hun manglar en nødjan flikkvara. Og han kostar $9,5 millioner. Det kostar ganga ved 6. Det er 330 millioner. Så flotta flikkvara skal han hava. Han skal ha en privat flikkvara for 330 millioner kroner. Til helten av tog som skolen her ute. At det er 606 skjepels her i havn kostar det. Det kostar jo 800 millioner. Hoksa der til. Til øyne som klotten her i Munchkosan nøyter. Og en så reella kvithartur. Jeg har hukt etter denne svansen i Aravus. Jeg hukte jeg etter å være bergtisen av til at det så alt så fantastisk ut. Men
Et eller annet sted sier det ångant i ammen i min hjerte. Jeg kunne, og gav meg ångant til det. Det åtte meg ångant til. Men jeg var snav i imen som tinken. Så stender det her, og i døgnen heve sjuk og skulle ta vi falsk av en åren gjøre handelskap urtikken. Hatt Kenneth Copeland. Vi falsk av en åren gjøre der hatt profeti om enda tøyna. Ja, hver finnes det her? Jeg kan nevne det. Hatt akkurat det her der. Joyce Meyer, Creflo Dollar, Kenneth Copeland, Hagen Pachu. Tar som tås om pengabådskapen. Og ikke man så på sjalt evangeliet, så det falskt. Ja, hva hender hvis det var en falskan bådskap om sjálva frelsene? Om sjalt Golgata? Om sjalt frelse versker? Hva hender så? Ja, så det en annan gledebådskapur, en annan ante, en annan Jesus. Det er en annan ante, det er en annan Jesus, det er prætka en annan gledebådskap. At det er falskt, dundrande falskt. Men det sanne er ånga ved færre. Det sanne finst. Grøyp om det. Jeg har grøyp om det. Jeg vet jeg har det. Det er ikke det fullkommen. Men jeg har selgt alt, det har kostet meg alt, og jeg har bare grøyp og vårt for at Jesus, sannløygan, Guds ord, det skal jeg ha, resten kan etta lorstas, eller ikke skjønne kan. Det er så bæra til, altså. Men som jeg sier, jeg er nok ikke det som er satt. Nei, gana, hvor skulle det være bortere? Det er være galdande inntil vi suttje anlitt til anlitt og kjenner så vel som vi selv er kjent. Hver hendet det? Det er da jeg kom til himmel, så stand i dørda lika med. Suttje anlitt til anlitt, når hendet det? Hva er det skal suttje anlitt til anlitt? Til Herren. Når hendet det? Og ta vi i hånden lykker. Det er stendur i første Johannes brev 3. Tog vi skulle suttje han som han er, tog skulle vi hånden lyk, annars hadde du ikke talt det seg han som han er. Første Johannes brev 3, hatt elskar, og nu er vi sinner Guds, og det byrstes ikke enn hva vi skulle være vi et bløyva til. Men vi vet at da han skal byrstast, skulle vi være lykker honom. Ikke goddommelige, men i samme klasse av likame, opprørsende likame, dørdagjørende likame. Som ikke heltest av løyvi av mannlig og blaue. Ta Jesus røys opp, ta han ikke blaue likame. Blau er alt i himmelen. Han sier næst ved meg, til at en andi hever ikke kvært, hold og bøyn. Vi sier ikke hold og bøyn, vi sier hold og blau. Han sier hold og bøyn. Hva helter til oppristene likamene av løyve, Guds nærvær og Guds dård. Halleluja. Skulle vi være hånden løyger, tog at vi skulle suttje han som han er, tog skulle vi suttje han, tog skulle vi være hånden løyger. Ja, her er det. Ta enda nøyganer, så nøyganer er til en, og jeg opplevde der, jeg er ikke pura sjuker etter, så det er faste og løyde etter omkring å bya for, men jeg sier javna vi herre, gjev meg av og til omkring undergjerning for det, og ut her, vi her, brukar meg som til dampo, løyme og bla bla bla, og det hender. Det hender. Kanskje så sånn her, øyne for tvær from året. Men ta i det hender, så hender det. Det er ikke av kanskje, og nei, det er ikke ordentlig, nei. Jeg skal ikke noe falskt. Det skal være ekte, eller kanskje du bare øye det, altså. Men jeg vet at det ekte finnes. Halleluja. Amen.